Men sommer, gjett hvor jeg var. Nei, du sa jo siste episoden før vi dro, så sa du at du skulle til Bergen. Ja, jeg var i Bergen. Jeg klarte å fiske, faktisk. Ja, fikk du fisk? Ja, ja, masse fisk. Masse fisk også? Ja, ja, ja. Hva slags fisk fikk du? Hva heter det da? Fisken med sånn lang mun. Horngjell? Ja, den fikk jeg. Ja. En liten shark. Du fikk en liten haj også? Pigghå? Ja. Ja, den der ble sånn langt, sånn sverdfisk. Det var det. jeg skulle akkurat til å si det, at når han sier i fisk nummer to at han fikk en haj, så tror jeg ikke det var hornhjel han gikk på først. Det var egentlig sverdfisk. Ja, det var det. Ok. Og så fikk jeg masse makrell. Ah, nice. Fikk gjedde. Nei, du fikk ikke gjedde så fint. Jo. Men dere fisket i havet? Ja, ja. Men, nei, det var vi var på en øy. I havet? Nei, nei, jeg vet ikke om det var i havet. Men vi var i hvert fall på en øy. Vi måtte ta, hva heter det, svære båten. Ja, øy, ferskvann på ene sida, saltvann på andre sida. Du fikk haj, gjedde. Det var ikke måte på hva du kunne få. Ja, ja, jeg fikk en gjedde. Men fikk du gjedde i samme vann som du fikk hornhjel? Ja. Ok, for der, og, der sliter jeg litt. Og vi spiste det. Du spiste gjedda, ja. Jeg klarte å liksom... Sammen med hornhjelen? Ja. Eller, nei, den slapp vi inn i vannet. Ok, den, men dere fikk den i samme vann? Ja, vi fikk den i samme vann, ja. Hornhjelen tror jeg på. Ok. Gjedda er der. Gjedda? Jo, jeg fikk gjedda. Nei. Jo, nei. Jeg fikk gjedda og makrell. Ja, i samme vann, sier du. Ja, i samme vann. Men det går ikke. Jo. Nei. Noen har vært dårlig på å forklare deg hvilke fisker du fikk der du var. Gjedda lever ikke i saltvann. Ok, hva slags... Fordi makrell er jo... Ok, hva er det jeg fikk da hvis det ikke var gjedda? Torsk. Hvor stor er en torsk? Den kan gå opp til 40 kilo. Ok, ok. Fordi den gjedde jeg fikk, så var den var rundt 10 kilo. Nei, nå, det er, gidder jeg ikke. Du har tatt bildene, regner jeg med. Ja, jeg har bildet. Får vi se? Ja, men vanskelig å finne den nå. Men... Norge! Du er på! Du er på! Jeg lever mitt beste liv.